et land og en stater som råknar mann og mann a kunna være giftar, og konu a kunna være giftar. Råkni han ikkje kompetentan til a gifta med. Nu sier ikkje til at det skal giftast, men skulle det gifst, var det en som skulle gifst, og det, så har jeg ikke givet en fløyflikvande lort fyrir hva stateren heldur. Stateren er ikke kompetenter å gifta med. Og kyrkjan heldur ikke, hvis hun til aller fjernasta gautekrat her. Hvis kyrkjan stender modell til å skriva tjunafella i 8 og tjunafella i 2. God skapte deg mann og konu, og de skulle være 8. Menn kunne være avfaster i endatarmen, men tar det ikke 8. Tar det sodomittar. Skulle jeg gifste det, så har jeg funnet meg omkring gauan tryggvande brauer, og kattla øyne 12 folk saman, som lykasinnei. Og de skulle være vittner, og vi skulle haft denne bønner løto, og ikke nekka altar, men framme fyrir god i bøn, skulle han, brauren, pastoren eller anker, som lydja. Lyka mykje kvar. Han bryr være pastor en gang. Du pastor som skiler, som nekka skiler, og det skal løyda lunge etter det òsne. Men en mann som lydja, og som kvente, som skulle gifst vi lydja, han skulle slå lagt hender åkon, og sagt åkon tjone at vera framme fyrir nokron vittnon, og stempel eller nekka skrasetting til flikvan lukka mykje. Og hva stateren så heldur, det ikke skrasett, livet ditt sammen, det gift? Ja, fyrir god vi gift. Hva tid halda akkan tas forskøyte, ja. De kunne halda akkan vera kvættet vilja. De kunne skriva kvættet vilja. De kunne stempla kvættet vilja. De kunne helvetes pakk. De kunne helvetes pakk. Det kan helvetes pakk. Kvart mordla minne. Tid som har stemma hatt og jøkken, tid som har trust hatt og jøkken, vel gagnest tykkun helvetes evige eld. Djupt gav han åt.